2017 inn i Østmarka. Tok meg amokken denne gangen her. Det er liksom litt av favoritten blitt i senere tid. Så tapp med meg kifaren. Tapp med utstyr for å kunne hogge litt ved og sånn også. Og så er det en 10-11 køyer som er spredt rundt i området her og på andre siden av den lille høyden her. Så da blir det å få til et bål, få litt varme, kjenne at det er litt kjølig. Vi ser hvor kaldt det er da. Ja. Det er 2 grader altså. Ja, maksbekker mellom 2 og 3 grader, men det er litt kjølig. Så vi får se om det blir en ulv. Kanskje blir ulv i løpet av kvelden eller natta, hvem vet. Så nå blir det for å lage litt lunsj. Det skal bli utrolig deilig. Skal jeg få på meg litt varmt tøy? Nå har jeg ingenting under. Det er bare som jeg står og går. Skal jeg få på meg litt varmt tøy. Så får vi se om jeg får oss noe mat. Nå rigger vi mye stand til bål der oppe. Ja, jeg tar på oss nok med. Kom oss opp til resten av hengen. Hengen War Bonnet Ridge Runner. Det var det treet av Kenneth Hage, vet du. Nå har vi Kenneth der borte. Ok, nå er vi i gang. Det er noen som trenger å holde varmen. Den der! Ja? Du, har du pakka ned den, eller? Nei, jeg har bare alt stasjet som vi skal ha her oppe med mat og skitt. Og stol og... Trodde du var på vei hjem, jeg nå? Ja, nå orker jeg ikke mer. Jeg er fin i bunten min. Ja, vi klarer oss en stund med den der. Ja, kompiser å ha med, Kenneth, han står bare og ser på. Ja. Hæ? Det gjør vel egentlig du også. Jeg? Se hva jeg gjør da. Er det sant du jobber ordentlig? Mot-touch. Så vet du, jeg kan jo ta med den her opp igjen nå, vet du. Det kan du. Så burde jeg lage den litt større. Det var ikke nok med at jeg bare opp den her sekken i V, nei. Hvorfor måtte jeg skjære akkurat over den der? Nei, se her nå. Sånn. Ser du? Men Katana-båen gjør underverket. Det er et helt utstyr, ja. Ja, det er det. Blir litt liten uansett. Ja, det gjør jo. Se hva Kenneth har skaffet seg. Se her. Med sånn feminin feste. Feminin feste også. Jobbe litt da. Jeg skal ta så ordene, så kan jeg bære den opp her ut. Jeg har 2 hender, vet du, Kenneth. Jeg laget for det. Sånn. Da går jeg opp. Ja, men keep at it, guys. Keep up the good work. Ja, du også. Det er saga min, den er der, den. Ja. Jeg tror den blir der en stund. Her, vet du. Her er vi i gang. Place to be. Perfekt! Ja.
Snø i lufta, det har vært en natt, så jeg har tatt av litt snø fra tarpen nå. La oss se her. Ja, så det har vært... Litt kjølig. Amoken har ikke noe spesielt med vindbeskyttelse, med mindre man bruker nettingen. Og tarpen den går jo, er begrenset sånn i forhold til størrelse, så den gir jo ikke så mye beskyttelse som for eksempel en Superfly. Det gjør den ikke, men dette er jo ikke første gang den brukes på, ja, på vinteren. Eller på senhøstes, eller på våren, så det funker cirka 8 timer røffelig i køya, med to lag med undertøy, en top quilt fra Underground Kilt Quilts Renegade, en 0 degree med overfill, 850 dun. Og en dun hette, også en merino ull lue, ullsokker. Ja, det var tilstrekkelig. Jeg tipper at det var, ja, det var kanskje rundt null i natt, kanskje på minussiden. Se, det er noe liv i leiren her. Sånn ut. Nei, det er ikke meg. Nei, det var Bergen som ordnet. Ja, Bergen, ja. Ja, det er du som har vært oppe. Bergen, ja. Han har vel ADHD da? Ja, han har vel det. Det kommer litt snø i natt. Du sovet bra, eller? Ja, Kenneth, hvordan var det å ligge på bakken? Ja, det var greit det. Selvfølgelig ikke fullt så bra som å ligge oppe i lufta, men... Hva er grunnen til at du lå på bakken? Du er ikke en ground sleeper, du? Nei. Det er dårlig KTS, altså. Når den korken til liggeunderlaget oppblåsbare er borte, så... måtte jeg krype til korset og lage meg litt sånn improvisert bivak. Men det funket, det. Det er godt. La meg godt i nærheten av... tok med meg en ulv inn, da. Brukte litt restvarme fra den, før han forlot denne verden, for å si det sånn. Det er enda bra det her. Snødd litt i natt.
Wow.